Og granater! Diskogranat da, var det flere? Ja, flere granater. Pass på. Er det deg? Oh my god. Jeg er redd. Jeg er redd. Jeg er redd. Har du noen våpen, Siv? Fuck you, bitch! Get the fuck out of here. Ta den dritten, I don't care. Det lovsa dere. Ja, men hva faen da? Hva skjer? Ah! Oh my god. Åh, oh, til! Jeg vet ikke, ass. Han går rundt. Hva? Herregud, han holdt på å spotte meg nå. Ok. Bare surprise, motherfucker. Åh, kommer den andre til å komme, ass. Åh! Hva sa jeg, Chris? Helt skål, mann! God damn, dude! Også amazing gameplay. Der kommer... Åh, oh, akkurat. Nice. Han skal gjemme seg bak treet. Åh, oh, pass på de som bygger... Åh, oh, det er til der, da. Åh, oh, på huset også! Til venstre. Åh. Åh, he's back. Prøver å få litt loot. Hva faen. Sikkert oppe på huset han. Ja. Fy faen, han prøvde. Åh, hva faen. Nice. Ah, people. Nice dude, nice dude. Åh, oh, shit. Bare opp ned, mann. Han driver så skjold. Åh, fy faen. Nice, mann. Ta lukk døra, mann. Du så han? Han er alene, mann. Han er fucked. Han. Han. Oi, sånn. Gud, mann. Lov. Du kan ikke dø av, mann. Du må drepe alle. Åh, fy faen, mann. Åh, faen, de var dritt. Han sto i så lenge og skjønner sånn at jeg klarte gitt. Oh my god. Det der er det verste jeg har sett. Det er faktisk det verste jeg har sett. Herregud. De burde skamme seg så jævlig, ass. Åh. Herregud, mann.